Da ligger T1 på, jeg tror det favorittplassen hennes. Ja, det jeg helt sikker på. Ja, Men hjemmehavn. det er ikke helt vår favorittplass. Nei, det jo det om sommeren og i rolig vær, men nå det snakk om at det skal bli så vanvittig kulde i vinter. Og hva skjer her da, tror dere? Ja, da kommer det jo, ettersom det Glomma sitt utløp, altså litt lenger opp da. Nå vi jo i Kjøkøysund, så det ikke helt det samme, men det kommer veldig mye is. Ja, det kommer bruddis, vann som har frosset langs elvebredden opp etter, og som glipper og kommer nedover i stor hastighet og i svære flak. Vi har tidligere hatt en Princess 48 liggende her med strakke aksler og 2 ror. De rorene ble bøyd av isen. 2 drev bak der, det tror jeg ikke å tenke på en gang. Så når isen kommer derifra og i stri strøm nedover hit, så jeg veldig glad for at T1 sannsynligvis ikke skal ligge der. Nei, vi har fått kjempehyggelig melding fra Ole Ivar. Ja, på Skjærhallen. Vi skal til han nå, vi. Ja, bli med. Vi tar en kaffe og muligens sikrer oss en kjempefin plass for vinteren. Hallo! Velkommen til Skjærhallen. Takk for det. Så hyggelig. Oi, det var spredt. Hyggelig. I like måte, Hans Christian. Bare bra. Hei, jeg heter Lilla. Olivar heter jeg. Hei, hyggelig. Og på Hvaler så ser vi at her jo finværet, og Fredrikstad så regner det seg igjen. Så... Ja, ikke sant. Ja, havnekaptein, så utrolig hyggelig å bli invitert hit til deg. Så kult. Ja. Ja. Det har vært en slags revolusjon i gjestehavna på Skjærhallen. Ja, det kan du si. Kan du begynne med å fortelle litt om det, mens vi går mot plassen det snakk om? Jo, altså nå har jeg vært der i, ja det vel faktisk 1 år og noen få dager. Ja. Og det klart at det som gjør at jeg valgte den jobben her, var jo egentlig både på grunn av spenningen med det og gleden med sjølivet, men det å liksom tenke liksom fra en båtkapteins bilde, altså hvordan liksom båtlivet. Ja. Hva det egentlig som viktig når man ute og kjører båt, når man treffer havner, og som man skal forankre i forhold til vær og vind, men også det med kos og tilvalg, og det du har av muligheter da. Så jeg har liksom gjort meg noen tanker gjennom over 20 år på sjøen, og ja, så ble det liksom sånn at jeg tok det her, og kona var jo litt sånn, hvorfor skal du gjøre det her da? Men jeg ser jo det nå jo kona og barna involvert og jobbet flere 100 timer her, så vi har jo liksom plutselig blitt en familiegreie da. Så gøy. Så jeg synes det kult. Det spennende. Noen av stikkordene som har skjedd her jo lavere pris, nytt bookingsystem, oppussing av fasiliteter. Har du merket noen resultater? Ja, det har jeg. Jeg har det. Jeg har... altså en ting jo for oss og drifta har gått sømløst, men annen ting det her med kunder som på en måte både stamkunder, men også de som kommer innom fra Vestfold eller Oslo. Eller hva. De har på en måte vært veldig tydelige på det at i år så har det vært hyggelig å komme hit. Da. De har blitt tatt imot, ting har vært liksom kurant i forhold til det med pris. Så jeg må si det at den tilbakemeldingen jeg har fått, og ikke minst all den medieoppslaget vi eller havnevertene har fått i år, med det de har gjort, jo helt fantastisk. Fredrikstad Blad, Sarpsborg Blad, alle de her har jo skrevet noe fint om folket som har jobbet her. Så jeg superstolt. Det bare kult, og jeg så takknemlig for det folk faktisk har delt tilbake til oss. Da. Herlig, herlig. Og så det jo sommerbåtliv, og så det vinterbåtliv. Og vinterbåtliv jo for veldig mange ensbetydende med litt upersonlige havner, med mange innplasta båter og lite stemning. Ja. Men den har du snudd helt på huet.
Her har vi båter på vinteren. Her skal ikke båtene dekkes til. Her skal vi bruke båtene på vinteren. Så både A- og B-brygga her blir disponert til det som kalles for helårsplass, det vil si vinterplass, da, fra 1. oktober og til påske. Hvor vi er på land og spiser pizza, og folk bruker båtene sine, og de har en vanvittig fin tid her. Folk kommer tilbake år etter år, og vil være her flere år fremover. Og det er det som er en stor glede i dette her, at vi kan faktisk også være her på vinteren. Da. Ja. Jeg har jo selv opplevd både november og desember og januar og februar som fine måneder å være på brygga, liksom. Det er kult. Ja. Så sannsynligheten for at noen kommer til å feire både jul og nyttårsaften her er også til stede? Her er det ferie- og nyttårsaften tidligere også, det vil jeg tro gjør i år også, og da går de på begnabben bak her og skyter raketter. Så ja, absolutt. Så hyggelig. Ja. Det er jo så hyggelig at du har invitert oss til å bli en del av det laget. Og jeg vet ikke hvor godt du kjenner båten vår, men det er en 17 meter båt, 4,40 brei omtrent, bygd ferdigstilt i 2016 i Tønsberg. Har du noe plass til den? Ja, jeg har en perfekt longside-plass her. Det passer fint. Her kan dere ligge. Dere har gode forankringsmuligheter i brygga her. Dere ligger med strøm her, dere har vann her hele året, så gjennom hele vinteren. Ja. Og da får dere fantastisk utsikt utover vakre her. Dere får sola. Alt er tilrettelagt her for at dere skal kunne bruke dette her og ha det fantastisk. Og vil dere ut og kjøre? Ja, men så kjør da, for det er jo ikke is her. Nei, ikke sant? Så her er det på en måte forlenget bruk. Ja. Våre seere er dedikerte båtfolk og har alle de rette spørsmålene, så jeg prøver å komme på dem jeg også. Og jeg vet noen vil tenke septik i løpet av vintersesongen. Ja. Det er septik tømmerplass på Hvaler, det er det. Det kommer her, vi hadde jo på brygga her frem til i tidlig fjor. Ja. Så det er en diskusjon og en sak som går i kommunen nå, så jeg er aktiv i det også. Ja. Så vi forsøker å få det på plass så snart som mulig, så vi håper at det ikke tar lang tid før det er på plass da. Nei, men uansett, du kan kaste trossen og ikke reise så alt for langt for å få Stemmer, tømt i løpet stemmer. av vinteren. Strøm gir både lys og varme, plassen er fin, septikken er avklart. Og jeg flyr på brygga opp og ned hele vinteren, så da har du en vaktmester her også. Du verden. Og du salter og strør og... Ja, nei, det her trenger vi ikke det. Nei. Det var en gang i hele fjor at det var 3-4 centimeter, da så jeg på kamera at oi, nå må jeg kjøre meg en tur, og når jeg kom dit så var jeg bort. Ja, ikke Så da, men det var en hyggelig tur allikevel. Det er jo syden dette her. Ja, det er fantastisk. Og det er jo fantastisk i den landsdelen du kommer fra også. Men jeg må jo si at jeg forstår at du drar til Skjærhallen. Ja, absolutt. Jeg skal ikke tilbake til Trøndelag, det er helt sikkert. Nei. Det er kanskje noen som lurer på, kan man komme hit på drop-in om vinteren også, og være en del av det sosiale og hyggelige uten å måtte booke for hele vinteren? Her er det mer drop-in-plasser enn bookingplasser. Det gjorde jeg nå med i vinter. Så nå er jo de A-plassene som egentlig normalt er booking, de er jo booket til de båtene som ligger her. Men vi har drop-in på hele rekka på utsida her, pluss hele utover. Så her er det alltid plass. Det er ikke noe å tenke på om du har liten eller stor båt. Velkommen skal du være. Vi tar imot. Her er det plass. Ingen øvre eller nedre begrensning? Nei, det er det ikke. Så gøy. Og for de som måtte ha behov for sanitæranlegg, finnes det? Det er på land her. Veldig få som bruker dem. Bruker faktisk båtene sine, de fleste. Men er det behov for det, så er det på land. Så det er tilrettelagt for bruk. Jeg har også fått med meg at du har vært ganske god på å få ting til å skje her, også på underholdnings- og arrangementsfronten. Det må du fortelle litt om. Ja. Det bor jo en liten sånn eventmann i meg, da. Ja, det gjør det. Det skal sies, og det gjør det også i kona. Så vi er ganske like på det. Så vi sitter egentlig og girer hverandre, men det har vært en fantastisk sesong. Vi har hatt flere eventer. Ja. Og de eventene vi har hatt har jo vært liksom båtklubber, typ Felandklubben, italienske båter, Saga-klubben. Ja, og så hadde vi jo selvfølgelig Båtfruene her, som er blitt kjempesuksess, som er nå lagt ut for et nytt event også neste år. Bakgrunnen for det er vel egentlig fordi at jeg ønsker å skape liv i brygga. Jeg ønsker å ha folk hit. Jeg ønsker å vise at dette her er et sted som det går an å ha det hyggelig. Være seg på brygga, eller man går kyststien, eller på restauranter, butikker, hva man enn ønsker å gjøre. Da. Så det er liksom alt det her, det ligger til rette for at her kan vi ha det hyggelig. Ja. Så her har jeg hatt 5 eventer nå i 2025, og jeg skal ha flere neste år. Og det er så står i bresjen med kone og familie, så vi flyr og ordner krabbefiske og hva enn vi gjør. Jeg synes det er så kult. Så gøy. Så det er rett og slett, og folk tar imot det. Vi har jo hatt de eventene her med Båtfruene blant annet, så kom det jo en del gjester som ikke visste om at det var event, som lå utover. De ble med på vinsmaking, ølsmaking og turgåing og alt, og bare wow, dette er opplevelse. Skal vi prøve å få til et treff for de som ser på til sjøs? Ja, det skal vi gjøre. Avtale. Der er jeg med. Ja. Herlig. Så det skal vi få til. Herlig. Dette var veldig hyggelig. Tusen takk for invitasjonen. Hyggelig. Jeg tenker vi kommer og legger til, ja. Så bra. Ja. Jeg gleder meg, altså. Ja, det gjør jeg også.
Og så lurer jeg på om ikke jeg skal ha sånne adventslys i båten og sånn, pynte opp litt her sånn i førjulstid. Du, det skal jeg se du har, for det skal jeg ha. Ja, du skal Og det er flere her som har julepynt i både mast og i båtene sine, så det setter jeg pris på. Det blir en helt ny dimensjon i båtlivet som ikke jeg har vært med på før. Dette gleder jeg meg veldig til. Ja. Dette var veldig hyggelig. Veldig koselig. Er du klar? Ja, jeg er veldig klar. Ja. Det er til tider litt utfordrende å legge til hjemme. Det Ja. er mye strøm, Ja. og så blåser det som regel. Ja, så er brygga litt for kort. Ja. Så det å kunne vite at båten er i et trygt farvann her gjennom vinteren, jeg synes det er veldig fint. Og så kan vi ta bussen hit. Ja, bussholdeplassen er der. Og det er en buss som går fra utsiden hjemme. Veldig, veldig fint. Og veldig hyggelig å vite at man ikke blir alene. Nei, vi blir ikke alene, vi. Nei. Nei. Det er Kanskje vi skal ha sånn koselig. meetup her, da. Ja, det blir jo det nå. Vi har tatt den i hånda på det. Ja, Så det er bare å begynne å forberede seg, dere. Vi kommer tilbake til det. Vi er i ett av flere varmtlager hos Ragnar Ringstad på Gressvik i Fredrikstad. Og her er det båter i flere etasjer. Disse er jo heldige som står innendørs. Det er jo flere måter å lagre båten sin om vinteren. Man kan jo ta den inn, man kan ha stående utendørs, og man kan, som vi har valgt, å ha den på vannet. Og vi skal snakke med Jonas i dag om de viktigste tingene for alle tre kategoriene, vil jeg si. Så her er det bare å henge med. Og for å snakke om motor og annen forberedelse til vinteren på båter som lages innendørs, så skal vi nå ombord i en Princess som lages her hos Ringstad. Hallo Jonas, Ja, takk for sist. for sist, ja. Begynner å bli skikkelig lenge siden. Ja. Trives du også best om sommeren, eller? Ja, det er best om sommeren, men det kommer alltid en høst og en vinter også. Det kommer alltid en høst og en vinter, og nå er det snart et år siden vi var i Haugesund sammen og satt på båt. Ja, var ikke det i noen... Ja, i januar-februar. Nei, var det så sent? Ja, det var etter nyttår i hvert fall. Ja. Siden den gang så har jo sommeren vært her, og så kommer høsten, og alle som er glad i båt prøver å se skjermen i høst også. Ja. For det er jo ting som skal gjøres da. Absolutt. Ja. Og det er jo nå man kan gjøre viktige ting å forebygge da. For å få en fin sommer til neste år. Nemlig. Og problemfri sommer. Ja. Fordi at veldig mange av de problemene man opplever i løpet av våren og sommeren har jo sitt utspring i dårlig arbeid om høsten. Ja, helt klart. Så det er jo på høsten og vinteren vi skal gjøre oppgraderinger, vedlikehold, sånne ting. Ja. Slipper man det til våren og sommeren og sånn. Ikke sant? Når man ønsker å bruke båten. Ja. Og så er det sånne raringer som oss, som velger å ha båten ute om vinteren. Og da er spørsmålet mitt, hva tenker du er best for båten? Å stå på land når det blir kaldt og snø, eller ligge på vannet når det blir kaldt og snø? Båten har jo helt klart best av å være på vannet. Ja. Det er jo det han er laget for. Ja. Fordi at når båten ligger i vannet, da har du liksom da flyter den opp i hele flata si. Ja. Så det er minst stress på skroget da. Kontra sånn som vi når vi plasserer dem her da, at de står på underlag. Og når du plasserer den på land, så er det jo viktig å ha nok underlag da. Ja. Så ikke Mange- blir banan. Ikke sant? Mange punkter å fordele vekta Fordele på. vekta på, ja. Ja. Vi ser ofte det i båter hvor de kanskje er plassert litt feil, at du kan slite med å lukke opp dører og sånt. For båten, han blir rett og slett klemt sammen. Eller blir som en banan, og spørs hvordan han er satt på land. Så båten har helt klart best av å ligge på vannet. Ja. Men da er det jo andre ting som du må være litt mer påpasselig på da. Ja. Med tanke på frostsikring, forsikring, du må se etter, Ja. du må være der.
Og det med forsikring, det jo faktisk et veldig sentralt punkt som ikke alle tenker på. Forsikringen, den går ofte ut. Det spørs sikkert fra selskap til selskap, men jeg kan tenke meg sånn 1. november, da gjelder kanskje ikke de fleste forsikringer lenger. Nei. Så da det viktig å ringe til selskapet, eller lese papirene sine, og så se om du faktisk har en vinterforsikring. Ja. Også det med å lese vilkårene nøye. Skal skroggjennomføringen være stengt, skal de stå åpne? Sånne ting, veldig viktige detaljer som gjør at synker båten, så kan du potensielt da ikke få dekning. Og kanskje ta en prat med det stedet hvor du har opplag, uansett om det på vann eller på land, med hensyn til ansvarsforsikring. Fordi at det ikke gitt at stedet du lager båten kan ta ansvar eller har dekning for dine verdier, selv om du lager båten der. Nei, så det like viktig å ha forsikring på båten selv om du ligger på land. Fordi at det kan også skje ting på land. Du like utsatt for et innbrudd når du står ute på plassen her, som om når du ligger i båtplassen din. Så det selvfølgelig noen sentrale forskjeller på det å ligge inne i varmen og det å ligge ute på vannet når det kommer til å forberede seg til vinteren. Men jeg vet at her hos Ringstad så tar de ingen sjanser, for det kan jo hende at strømmen går over lengre tid, og da blir det jo like kaldt her inne etter hvert som det ute. Så derfor blir det litt sånn fellesnevner på det vi skal snakke om nå, nemlig klargjøring i motorrommet og langs ferskvannsanlegg og varmsbereder, som jo en del av ferskvannet. Så jeg vet ikke, hvor skal vi starte, Jonas? Det her jo individuelt fra båt til båt, hvor komponenter og sånt sitter. Som for oss som holder på med greiene her, så blir det mye leting på høsten. Ja, jeg så det var i. Vi måtte lete litt herover og finne litt forskjellige ting. Luker både foran og bak. Ja. Sånn som her da, så har vi vanntank foran, og så har vi varmtvannsbereder, pentripumpe, sånne ting bak. Så sitter det septikpumpe foran. Dusjpumpe. Det en del sånne komponenter. Ja. Skal vi begynne med alt det som ikke har med motorolje å gjøre, den har sagt? Altså alt som går på ferskvann og toalett og sånne ting, for det jo pumper der, det steder vannet havner i sånne slakker, og så kommer kullgraden, og så ligger det der og sprenger på. Ja, her det veldig mange muligheter, men vi kan jo ta litt sånn generelt for den båten her da. Ja. Så vi kan jo gå ned og se. Vi begynner med det. Det vi må begynne med jo også tømme. Ja. Det jo litt sånn alfa og omega. Kjøre til pumpa bare spytter vann. Eller luft da, spytter luft. Ok, vanntank tømt. Da det egentlig å begynne å åpne kraner og koble fra komponenter og få drenert ut alt vannet. Ja. Og hvordan gjør man det? Blåser du i røret? Du kan blåse, trykkluft, mulighetene mange. Og så det sånn at om det ligger en liten skvett i et rør inni veggen, så har ikke det noe å si. Greia at det må bare ikke være fullt. Nei. Hvis du ser sånn som her da, så står jo det blandebatteriet der, det står åpent. Ja. Og det står da åpent da mellom kaldt og begge åpne, ikke sant? Ja. Så hvis du da skulle få en frostsprenging inni et rør i en vegg, så har da det har en vei å gå da. Ja, nemlig. Så kobler jeg alt fra, og blåser i kraner og rør og alltingen. Så kobler jeg ting sammen igjen. Ja. For veldig ofte så, jeg jo ikke der når våren kommer og kunden skal fylle opp. Nei, ikke sant? Og da spruter alt ned i kjølen. Ja, da veldig viktig da at alt koblet til igjen. Ja, ja. Og luft fryser jo heldigvis ikke. Det sprekker i hvert fall ikke noe rør. Nei, det gjør det ikke. Så... Men det der med pumpene da, for at en ting jo, ja, vi får ut vannet, men det kan jo stå noe, nå det forskjellige typer pumper også, men det kan jo stå noe vann i selve pumpa. Hvis den sitter lavest, så det jo gjerne der det havner. Ja, så spesielt sånne komponenter som det som pentripumpe, sånne ting, da, det må jo kobles fra og dreneres. Og så kan du koble det til igjen. Det ikke noe farlig, for det jo tomt. Ja. Og så jeg jo nysgjerrig og har tenkt en del på det selv, vi som skal bruke båten. Vi kan jo ikke drive og tømme alt på mandagen, og så være i båten igjen på lørdagen. Så der det egentlig ikke noe annen mulighet enn å ha båten varm hele vinteren. Ja. Enten så må du da tømme alt, og ikke bruke vann ombord. Ja. Eller så må du da ha temperatur hele tiden. Og da det jo kjempefint med dem du får kjøpt sånne varmekabler. Ja. Du kan tvinne rundt. Ja, på de kritiske stedene. Ja, på litt sånn kritiske steder da. Og så har du disse varmekolbene, de hvite røra. Jeg veldig glad i de varmekablene. Ja.
Heller det enn både vifteovner og Ja, koldfyr. vifteovn er litt fy-fy. Ja. Det er veldig brannfarlig. Ja. Skal du ha en vifteovn, så må du i hvert fall ha en med en sånn veltesikring på, så hvis han skulle dette over ende og sånn, så stopper han. Ja, men da har vi altså sett litt på ferskvann, og så har vi jo et toalett her selvfølgelig. Skal man ha frostvæske rett i skåla? Ja. Tøm septiktank, sånne ting. Og så frostvæske rett i skåla. Og her også kommer jo spørsmålet igjen, da, hvor er det toalettet henter vannet sitt? Ja. Henter det fra sjøvann, eller tar det fra vanntanken? Noen av dem går jo på eller på samme pumpa som det vannet som kommer i vasken. Ja. Ja. Så da er det egentlig samme der. Koble fra og drenere det. Og så da helle frostvæske i skåla og pumpe det da ut gjennom septikpumpa. Ja. Så du får frostsikret den også. Det er litt å tenke på, men igjen, vi gjentar det. Husk så fint det blir til våren. Ja. Når du slipper å komme og skal, å nei, nå må jeg bytte ut en meter med rør, for det er sprakt det. Jeg skal innrømme at jeg har opplevd det, altså, så jeg har litt sånn PEX-erfaring. Sånne båter som det her da, her har du jo dusj og sånt noe med sluk, og det sitter og pumper også til det sluket der. Ja. Så det er jo viktig å kjøre litt frostvæske i. Ja. Det er ikke snakk om mye. Nei. Det her er et sånn veldig utsatt, den er utsatt for å fryse. Ja. Så viktig at det er en liksom fana av risten, og så kan du gjerne sette den på igjen nå. Ja. Ligger du ute om vinteren, så er det ofte at du må gjøre litt sånn tilpasninger på båten din. Ja. At du kanskje kan ha noen kraner et sted, så du kan stenge av de utepunktene. Ja. Så du kan frostsikre de punktene som er ute da. Ja. Sånn som i ditt tilfelle da, den dusjen på badeplattforma. Ja. Og så har du kanskje spylepumpe foran på dekk, kanskje. Og det da at du kan ha kraner inne i båten da, i kalde varm zone, som du kan stenge av, og så kan du frostsikre de delene som er ute. Og så kan du fortsatt bruke vannet ombord. Ja. Jeg kjøpte meg sånn rørkutter for sånne PEX-rør når jeg hadde Prinsessen, fordi at der gjorde jeg ikke bra nok jobb, så der gikk det et lite stykke rør nesten hver vinter. Ja. Og det er jo flaut å innrømme, men det skal ikke skje igjen. Nei. Sier jeg nå. Sånn skjer. Sånn skjer. Vi har jo en ting til, som også er veldig viktig, som man glemmer. Nå vet jeg ikke om vi har her, men vi har jo en varmtvannsbereder. Ja. Og når den er tom, så er det veldig viktig å skru den av. Ja, så ikke den brenner seg, ja. Ja, fordi at hvis ikke du skrur den av, mange har en sånn type vippesikring som det, eller så må du rett og slett dra ut stikkontakta, og så få tømt den. Fordi at hvis den står tom, og det elementet står på, så svir du det elementet. Ja, ikke sant. Og da ender du da har du svart vann i kranene til våren. Ja, nei, men en huskeliste, det er ikke dumt, altså, dere. Det er et godt tips. Her ser vi at det er en generator også, så det vil si at det er jo faktisk 3 motorer i den her da. Ja. To med drev på utsida bak, og en som skal skaffe deg strømmen. Og den er jo like viktig, den. Ja, den er jo det. Den fryser jo den også. Ja. Vi kan gripe litt. Og her nede sitter det du pleier å jobbe mest med. Ja. Men her hos Ringstad så er det jo, som vi nå vet veldig godt, både Volvo-ekspertise og Janmar-ekspertise. Det er jo likt. Ja. Om du har en Janmar eller Volvo eller Caterpillar eller Scania eller hva du måtte ha, så er jo prinsippet er likt. Ja. Men det som er like viktig som å fylle tanken sin da, før du fyller tanken din, så er det veldig viktig å kontrollere at ikke du har noe vann. Ja. Og der kom vi jo fra i våres, når jeg visste det er forfilter og sånt nå, ikke sant? Ja. Det er veldig viktig da at sjekk at ikke det er noe vann i den. Ja. Fordi at hvis du har vann i den, så har du også vann i tanken din. Ja. Og da er det viktig å få tømt ut det før vinteren setter inn. Ja. Og er det da sånn at vannet synker, så du kan tappe bare vannet, eller må du tømme hele dieseltanken? Nei, vannet synker jo til bånn. Ja. Men også spørs det igjen da, hvordan er tanken utformet, båten, Ja. hvordan er tilkomsten. Sjeldent veldig lett å komme til. Ja. Hvis vi skal gå over på selve motorene her da, det er som sagt 3 stykker av dem, hva er det viktigste? Det viktigste er jo helt klart å frostsikre det greiene her, etter hvor du skal ligge, hvordan du skal bruke båten, alltingen. Og det er ikke bare for at det ikke skal fryse.
Det jo også for å forhindre korrosjon, sånne ting. Også det som da, hvis da motorene her står med saltvann i flere måneder, så det kjenner vi jo til, vannet fordamper, og så blir saltet liggende siden. Og det saltet, det forstener seg, og så vil du da få tette kjølerør og sånne ting. Og i den sammenhengen, ligger man ute da på vannet, så vil det være viktig å starte opp og la motoren gå varm jevnlig. Sånn at ikke den ligger stille med det saltvannet som du snakker om. Ja, eventuelt da, så hvis du vet det at du ligger på Skjærholm med båten din, så vet du det at nå en måned til jeg skal bruke den. Kost på noen liter frostvæske da. Og så kjøre gjennom det på begge motorene. Så har du i hvert fall gjort det. Og så det også fint da, for at hvis du vet jo ikke, strømmen kan jo gå. Ja, det klart det. Og hvor, helt banalt, heller man på den frostvæska da? Ofte i sjøvannsfilteret. Det glasslokket du ser på toppen der. Men her også igjen, ikke sant? Veldig forskjellig fra båt til båt, motor til motor. Du har vel sjøvannsfilter som skrudd fastmontert i båten, har du ikke det? Jo, de står jo i forkant av motorene, så ned på... Ja. Så der kan du bare helle rett i... Men der det viktig igjen at du stenger inntakskranen. Ja, ikke sant? Bruk nok. Det ikke noe vits i å spare på det. Sånn, blanden til han holder 30 minus da. Og så kjører den igjennom. Altså selv om frostvæska holder 5 minus, så kommer den ikke til å båndfryse. Det gjør den ikke. Da blir den liksom en sånn slush. Men kjør heller gjennom litt ekstra. Så du på den sikre siden. Har du muligheten, så mål frostvæska i utgangen. Der han blåser ut. Der han blåser ut. Og her måler vi jo med typen akkurat som en liten kikkert. En dråpe under glasset, og så en dråpe under glasset og titte inn, så ser du. Da er du 100% sikker. Men selvfølgelig på en sånn installasjon som det her, da, hvor vi har drev og sånn, og eksos og vann går ut under vann, så får du jo ikke målt det. Og ved å gjøre det, så kan du også da kontrollere om du har feil, kanskje et sprekt kjølerør, sånne ting da, som gjør at saltvann blander seg inn med en frostvæska. Og da kan du frostsikre saltvannskretsen din hvor bra du bare vil, men så fryser den internt i den interne kretsen da, så den like viktig den da. Her kan mye gå gærent. Hvordan det på motorene mine? Det lukka? Ja, du har lukka. Du skal ganske mange år tilbake før du har en ren saltvannkjøla innbordsmotor. Men må jeg tenke på å bytte frostvæska som står i det lukka systemet? Ja. Det det intervaller på. Ja, riktig. Så det ble tatt kanskje nå i våres? Det avhenger av hva motorprodusenten sier. Og så har de selvfølgelig det de kaller for long life og sånne ting, ikke sant? Men normalt 3-4-5 år innenfor der. Det spørs litt hvilke typer frostvæske du bruker og sånt nå da. Hva annet det på selve motorblokka som må gjøres? Jeg anbefaler jo alle å ta et service og gjøre de tingene der på høsten. Fordi at da har du hele vinteren på å gjøre reparasjoner og sånne ting, hvis det skulle være noe. Og tar du en service på høsten, så får du også kontrollert de tingene som jeg snakket om tidligere, med vann i tanken, sånne ting. Jeg har vært ute på 2 båter nå de siste dagene hvor det har vært vann i tanken. Sånn mer motormessig enn det, så det vel ikke noe mer. Men gjerne sånn i motorrommet, at det hadde tørt. Ikke noe vann under motorene, sånne ting, fordi at det gjør at det her står og kanskje også fordamper litt da, og det kommer over på motorene, så har du våte motorer hele tiden, så ha det tørt. Det alfa og omega altså. Men vi har jo også et annet tips da, spesielt for dem som skal ligge ute på vann om vinteren. Ja takk, jeg lytter. Du har jo store luftinntak inn til motorrommet. Og dyner og puter. Det like viktig å tette igjen dem som å fyre ned i motorrommet. For at du kan fyre hvor hardt du bare vil ned i motorrommet hvis de står åpne.
Ja, god vinninga opp i spinninga. Ja. Også det igjen da, at hvis du skal bruke den på vinteren, da, altså ta det vekk før du skal ut og kjøre, Ja. så motorene dine får puste. Ja. Og så er det vel kanskje et greit tips også å følge med på værvarslinga når det blir ekstra kaldt. Hvis du har båten liggende ute, så vær litt ekstra oppmerksom. Vær til stede. Også det med avfukter og sånne ting da. Ja. Hvis du har muligheter til å ha en sånn elektrisk avfukter, så helt topp. Bare husk å tømme den. Ja. Her er det Her har vi en poeng her da. skikkelig... Hvis du har utmorsmotor, sånn som det her, så den renner jo tom. Ja. Så den trenger du liksom ikke å kjøre gjennom noen frostvæske i sånn. Nei, fordi at her står aldri saltvannet så lenge at det kan... Nei. Altså vannet fordamper og det krystalliserer seg, altså det vi snakket om i sted, som går på de andre systemene. Det er liksom ikke problemet her, men sånn når du skal vinterlagre dem da, så kjør gjennom med ferskvann for skylla bort det, eventuelt det saltet som ligger. La motoren stå nede, så han får rent seg tom. Og her er det jo også forskjellig fra motorleverandør, hvordan du skal skylle gjennom. Ja, for der hadde jeg en erfaring med de Yamahaene som vi har. Der er det jo en sånn Gardena-kobling, så du bare kobler på hageslangen og skrur på. Ja. Og så er jo det man hører at så starter du motoren og lar den gå lenge nok til at det blir varmt, mens du kjører vannet gjennom. Men der leste jeg heldigvis manualen, og der står det at du må for all del ikke starte motoren, fordi at den sløyfa du når med den Gardena-koblinga, den bypasser impelleren. Ja. Så impelleren står tørr, og hvis du da starter og lar den gå i, ja, vet ikke hvor lenge det går før den impelleren Nei, det går ikke så veldig lenge. Nei. Men igjen da kan du kjøre sånne klokker på, ikke sant? Ja, ja. Og så, da må du jo starte opp. Ja, Men ofte, veldig mange motorleverandører har jo en sånn type system for å flushe motoren, sånn som du snakket om der. ja. Og da skal du jo da ofte ikke starte den. Det er lettere å ha kano. Ja, Det er ikke så mye vinter. det er lett å ikke ha båt. Eller sette bort da. Det er også veldig lett. Ja, det er sant. Det er helt sant. Hvis båten skal ligge på land, Ja, skal vi ta A-drevet, ha det på, ja. ta det av. Ta da. Ja. Ta det av i grunnen at da får du kontrollert komponenter. Du får sjekket at ikke du har vann i belger, sånne tingen. Og så får du smørt opp. Fordi at hvis du lar et sånne drev stå på i 3-4 år, så setter det seg rett og slett fast. Og så vi har skjært av flere sånne drev med vinkelsliper. Ja. Det er den bratteste trappa jeg har gått i, som ikke er en stige, Jonas. Ja, er det trivelig da? Ja, den er litt trivelig. Dette var nesten som stigen på Skarsborg. Men etter den så kan jeg gjøre hva som helst. Der står jo den helt vintervedlikeholdsfrie løsningen. Se så fint. Det er ikke galt med det. Jeg føler meg hjemme. Litt smått, men. Ja, stusslig det. Ja, her må du fortelle, Jonas. Nå er vi på vei til en båt som skal få motorbytte. Ja, i løpet av vinteren. Ja, Her skal vi løfte ut en Perkins, ok. og så skal vi ha inn en Janmar. Ja, riktig. Så det blir et lite vinterprosjekt. Ja, så gøy. Men det er en klassiker av en båt, da. Pressfjord 29 fra sent 70-tallet Sent kanskje. 70, tidlig 80. Ja. 80? Ja. Det blir jo litt av en oppgradering for eieren. Ja, helt klart. Men hvor omfattende er sånt da? For det er vel ikke bare rett ut, rett inn det? Nei, her er det masse omgjøringer. Så her må vi støpe nye bedder, og vi må kanskje... Vi skal bytte propellanlegg. Ja. Kanskje vi må endre litt på vinkel på sånne ting. Vi må ta det liksom litt sånn som det kommer. Ja, egentlig. spennende. Får vi være med eller kikke litt? Ja. Det Ja. var på, vet du. Et av vinterens mange prosjekter. Ja. Så gøy. Og så kommer det en dame der ute som dere har oppe hver 14. dag. Ja. Ja. Da henger det en i krana nå, og så kommer den om 14 dager. Det skal vi også være med på å ta en titt. For her hos Ringstad så er byferjene faste oppdrag. Men hvor ofte er hver av dem oppe? Er det en gang i året, eller flere ganger i året? Nei, en gang i året. En gang i året. Her har vi Maren. Jeg tror vi skal Det er være den med. som skal opp på. Å ja, vi skal være med og løfte den der. Ja. Så Det gøy. er et år siden den var oppe sist. Ja. Så da skal den opp og bytte litt av noder og stoff og Så bra, da har vi et par ting å glede oss til å følge med på. Jonas bytter på motor her, og vi skal være med å heise byferja.
Og så skjer det jo masse annet også, og så må du ikke glemme den store høstkonkurransen vår. Det kan du lese mer om på både Facebook og på YouTube, og overalt ellers hvor du ser til sjøs.